Ja, velkommen til nok en episode av Sportsprat. Og i dag så har jeg vært såpass heldig å ha fått med meg Paolo Carapresse. Carapresse. Ja. Velkommen. Takk. Ja. Jeg tenkte at vi skulle prate om noe som egentlig står oss nært begge to. Ja, det er jo innebandy. Ja. Og det er jo en idrett som har vokst mye. Har slitt litt under covid, der du ikke fikk lov til å trene. Og nå er det 4 år siden vi på en måte fikk covid. Og nå er det idretten på vei opp igjen. Ja. Det er den andre sesongen som vi liksom får spilt og trent. Ja. Så det er bra. Det er bra. For det er viktig å poengtere det, for det var en idrett som var i full blomst. Det var en idrett som på en måte bygger og liksom tar imot mange barn som på en måte ikke får det til i fotballen, som ikke er med i de store idrettene, men som har en sånn lett terskel der liksom du har et par joggesko, shorts, får en kølle, tar på deg briller, og så er du med og spiller. Og det er en idrett som, nå er det noen år siden denne undersøkelsen ble tatt, det er sånn, i løpet av en måned så er det ca. 200 000 i Norge som da spiller innebandy på forskjellige nivåer. Om det er skole, om det er gymmen, om det er bedrift, og hvor som helst i Norge. Så vi har ganske langt navn, eller land, mener jeg. Så det er ganske mange som spiller fra Tromsø, Bodø og ned til våre sydlige trakter. For det er mange som på en måte tenker at innebandy er en sånn der gymsalidrett fra skolen. Ja, og det er liksom det som på en måte blir et dumt stempel, men det er også en måte, når vi ikke får lov til å vise idretten vår på TV, og MyGame, som da Oslo kommune har satt en stopper for, den gjør jo at det på en måte ikke idretten vår kommer ut på lik linje med andre idretter. Utenfor Oslo så har du MyGame, der kan alle, jeg kan gå inn da og se på en innebandykamp mellom for eksempel Harstad og Gjelleråsen, eller Harstad Akerselva, som er min klubb, kan jeg sitte hjemme i Oslo og se. Ja, men jeg kan ikke se Akerselva Harstad i Krimsjåhallen. Nei. Får jeg ikke lov til. Så utenfor Oslo så kan du se det. I Oslo og meg får du ikke se det. En alene basert på den ene hendelsen som Oslo... Ja, den var litt tøff, ja. Litt stygg, men ja. Sånn er det jo. Men sånn... innebandy-messig så er det sånn, vi ligger sånn cirka pluss minus der vi lå før covid, og vi er jo veldig avhengige av at vi kommer inn i haller, der Oslo idrettskrets er en veldig viktig faktor, men så har vi også Oslo Akershus bandyregion som da er med og hjelper klubber i gang, vi kan sende ut mennesker som da hjelper til de forskjellige klubbene, få oppstart på dem, og så for de seriespill og minirunder. Jeg må jo si det at foruten 10. fotballskole, som de fleste får med seg, som vet hva er, så har innebandyen fått det noe unikt som alle idretter prøver å ta. Og det er noe som heter minirunde. Det er da 3-4 pluss keeper. 4 når du er yngre, og så blir du litt eldre, sånn 9-10 år. Så er det mindre færre på banen, altså 3 pluss keeper, på en liten bane. Og har du det vanlige vantet som vi pleier å ha, som er 20x40, så kan du dele banen i 3, og så spiller de tvers over med mål, 15 minutter. Og det arrangementet der er så bra, å få så mange mennesker til å drive samtidig. Her har vi snakket om en vanlig minirunde, har ca. 100 lag. Og da har det blitt så stort at du må ha flere arrangører. Og for foreldre da, så er det ganske fint. Fordi fra du setter deg bilen, eller på T-banen, eller bussen, til du er der, kanskje er tilbake igjen, så har du maks brukt 2 timer. Det vil si at du får spilt 3 kamper av 15 minutter, litt pause imellom, du får en medalje, og du er ferdig. Ja. Det er ikke sånn at du... bruker hele lørdagen og hele søndagen for å spille masse kamper, og så spiller du kanskje 4 kamper. Blir shot ut i semifinalen, og så ingen medalje, og så er du på vei hjem. Og det gjør jo faktisk at innebandyen er sånn, litt sånn on the go. Det er 10-12 sånne arrangement i løpet av en sesong, og så har barnet moro,
Og så syns foreldrene det kult. De slipper å stå ut i skiløypa eller i alpinbakken. Så det er inne. Det er en god kopp varm kaffe og en vaffel i hånda mens du ser på. Ja, og det er litt sånn, og barna får moro, og de har det kult. Og så, hvis du, så kommer det litt an på hvilke klubber du er i. Liksom, er du for eksempel i Akerselva, Tunet, Gjelleråsen, Nittedal, så kanskje du har lyst til å dra til Sverige, så kan du det. Altså, det er helt opp til deg sjøl hva du gjør. Men det er ikke noe press. Det er ikke den derre 'du skal bli proff'. Det er selvfølgelig noen som blir proff i dette her òg, i Sveits som regel. Det er der pengene ligger. Det er jo selvfølgelig noen som spiller i SSL i Sverige. Men det er, du er ikke proff. Du er ikke sånn som du er i fotballen. Det er ikke det derre 'du må bli det og det', og 'du kommer til å tjene millioner av kroner'. Og det er en av de første tingene jeg sier til foreldre. Ok, folkens, nå skal du høre etter. Her skal vi ha det gøy. Vi har på oss briller fram til du er 20. Og du skal ha det gøy. Dette er noe som barna dine kan gjøre i tillegg til. Og så er jeg veldig sånn, har du lyst til at ungen din skal bli bra i fotball? Foreldrene liksom, ja, det hadde vært litt kult, da. Ja, få dem til å drive med innebandy så lenge som mulig. Og så spør jeg, ja, men hvorfor det? Jo, fordi at innebandyen er så rask at ditt barn vil utvikle. Alle har et spillesinne, som jeg sier. Alle har et talent. Men det å drive med innebandy gjør at du må tenke raskere. Mange ganger må du tenke 1-2-trekk. Jeg spiller ballen dit, så må jeg løpe dit. Og det er jo helt lik fotball. Bare at da bruker du selvfølgelig beina. Og når du da begynner å utvikle dette her sånn, så agerer du raskere. Og da ligger du lenger fram. Og samtidig så er det også sånn, den gjengen som jeg trener da på mininivå, som er, vi trener jo mange lag i Akerselva. Jeg trener jo vanvittig mange lag egentlig gjennom en sesong. Men mitt G12-lag, da, der har jeg spillere som er vanvittig gode i fotball. Vanvittig gode på ski. Vanvittig gode i sjakk. Vanvittig gode i orientering. Og friidrett. Og så har jeg noen som ikke driver med noe annet enn bare innebandy. Og felles for alle er jo at de møtes på denne innebandybanen. Der er det ikke noe press. Alle blir brukt. Det er ikke noe topping. Vi har en keeper som pleier å stå de alle kampene, for at det er ingen andre som vil stå. For han så var det veldig vanskelig å drive med innebandy. Han fikk det ikke helt til. Og så sa jeg en dag, vet du hva, Martin, jeg tror at du skal prøve mål, jeg. Hvor da? Så var han, det var hans rolle. Og, da bygger vi nettverk. Da bygger vi på en måte en gruppe mennesker. Det er barn som har det kult. Ikke noe press. Altså, jeg bryr meg nesten ikke om resultatene engang. Det er sånn, ok, greit, vi gjør det så og så bra. Men nå begynner gutta å skjønne tabell og litt sånne ting. Og da begynner de liksom å se ting. Men det har aldri vært noe press. Vi har det gøy. Det er liksom det viktigste. Og det er det jeg opplever der. Jeg er jo med på G15, 17, 18 til 23. Jeg er trener i Eliteserien. Så jeg ser jo i løpet av en uke så ser jeg alle nivåene i norsk innebandy. Så hvis du liksom skal spørre noen om hva mener du om det, så har jeg meninger om det. Det er ikke alle som vil spørre meg om det, for jeg er kanskje litt for ærlig noen ganger. Men for meg så er det sånn, i løpet av en uke så opplever jeg alle nivåene i norsk innebandy. Jeg har til og med vært dametrener i over 10 år i Akerselva. Til vi la ned laget fordi at det ikke var nok spillere. Så jeg har liksom på en måte vært med. Jeg har vært med norsk innebandy siden 1991. Og jeg har vært med og starta klubber. Jeg har vært med og starta avdelinger og hjelpe til der. Og så har jeg altså på en måte tatt over en klubb som jeg har vært med å bygge videre. Og Akerselva, som er min klubb nå, har jeg vært i 25 år. Ja. Faktisk. Det er ganske lenge. Og det du bekrefter nå, utgangspunktet, er jo da at innebandyen er veldig lav terskel. Det er en utrolig lav terskel for å ha det gøy. Ja. Men for publikummet vårt, da, som kanskje ikke kjenner deg slik som jeg gjør, du er jo du er jo en profil, kall det, i Innebandy-Norge fordi du har holdt på såpass lenge, og du også byr på med klare meninger. Og i tillegg til det så driver du din egen podkast. Altså, fortell seerne og lytterne våre litt, hvem er Paolo? Paolo er en kar som har på en måte
greid å snu på hverdagen ved å kalle en hobby for jobb, og jobb for hobby. Det er kanskje det jeg kan si at jeg er mest stolt av. Jeg er 50 år gammel, fylte 51 i 2024. Jeg er utdannet byggingeniør. Jeg har trenerkompetanse, trener 1, 2 og 3. 2 og 3 har jeg tatt på Høgskolen Innlandet. Jeg studerer på idrettshøyskolen, rett og slett for meg selv. Veldig mange spør hvorfor i helvete er det du gjør det? Nei, men det gjør jeg rett og slett for at jeg hele tiden er ute etter ny viten. Har familie, har, og jeg har jo en italiensk familie, for jeg er jo italiensk statsborger i tillegg. Spilt 10 år på landslag, vært med i 4 VM-sluttspill. Jeg har spilt over 50 offisielle landskamper, hvis du tar med alle andre landskamper som jeg har spilt mot klubblag, mot uoffisielle kamper og så videre, så har jeg vel passert 120 egentlig. Vært trener siden 1998, da jeg faktisk tok et damelag i Haugerud idrettsforening. Det var min første jobb. Jeg kan si som så, jeg har aldri tatt meg betalt for å ta noen lag i det hele tatt. Litt av det, grunnen til det er ganske enkelt. Jeg tjener nok med det jeg driver med utenfor idretten til at jeg kan drive og ta penger fra idrettslagene. Jeg har vært med og spilt i en klubb som heter Fagerborg IF. Det var en gjeng tennisspillere i 1990. Eller, jeg kan starte fra starten. Jeg ble bitt av basillen i 1986. Og så kan du tenke, 1986. Jeg gikk 6. klasse på Lilleborg. Vi hadde en fantastisk lærer, Egil Ramstad, satt på benken for Vålinga 1980 i cupfinalen. Er egentlig bølespiller. Han fikk oss til å spille innebandy i gymmen. Jeg er født i 73, så da 6. klasse, så er jeg da begynte på skolen i 79, så jeg er da 6. klasse, er ikke gamle karen. Men vi er med på skoleturnering på Ekeberg. Og det går jo helt fantastisk. Ingen vant. Vi spiller på en håndballbane 40 ganger 20 med håndballmål. Men vi hadde en fantastisk fotballkeeper, så han sto i mål. Det var ikke noen maske på den tiden, eller keeperutstyr. Han sto i fotballutstyr. Kunstighetssko, husker jeg. Og vi kom til en kvartfinale, og jeg tror vi røyket ut for Høybrotten. Superkult, bitt av basilen. Spilte hockey i Vålinga hver eneste gang vi hadde tid på en sånn innebandy, eller hockeyturnering, så spilte vi innebandy. Hva gjør du mellom kamper når du er i Sverige? Vi kjøpte jo køllene våre der, gjerne Uniok-køller, disse røde og gule, eller hvite og svarte, og så spilte vi. Og så, som sagt, gutta på Fagerborg, tennisgutta på Fagerborg, trengte en kar som kunne score mål. Jeg spilte hockey og fotball og så videre, så ble jeg med der. Noen år senere så døde den klubben ut. Jeg hadde da begynt på videregående på Hellerud videregående skole, som i disse dager kalles for ghetto-skole. Det var det ikke når jeg begynte. Da var det IT-linje, og folket fra vest tok T-banen helt over til Tveita for å gå på skole der. Haugerud idrettsforening, der spilte jeg fotball, rett og slett med mine kompiser fra videregående. 96, da begynte vi med en innebandy-gruppe i Haugerud. Jeg var der til 99, der jeg var såpass god at jeg begynte å se meg etter andre klubber. Valgte da å dra til Akerselva, klubb på vestkanten. Egentlig en Torsjø-klubb, men vi har da tilholds det på Kringsjå. Og da valgte å komme, bli en leder der etter hvert, og trene lag, og har jo fått laget opp fra 2. divisjon opp til Eliteserien ved hjelp av kunnskap, lederskap. Og det er jo egentlig, og da kan du si det at ja, men du har liksom holdt deg til én klubb nå de siste 25 årene. Ja, men da har jeg også bygd klubb. Vi har minilag, vi har G11, 12, 13, 14 lag, 17 lag, 18-23 lag, vi har 4 seniorlag, altså Eliteserien, 2. divisjon, 3. divisjon, 4. divisjon,
All Boys veteran. Vi har mange lag. Det tar jo tid. Så det var liksom en del av den interessen der. Plutselig så treffer jeg noen gærne gutter fra Sverige. Lasse Sundell er en veldig gal padelmann i disse dager. Vi satte oss ned og begynte å bli lei av å høre at en innebandy side, det het vel da på den tiden, så var det assisten. Vi var så lei av å lese de samme kampreferatene om at han skåret det og det skjedde der og så videre. Det var nesten det samme hele tiden. Så på Pur F så startet vi en egen innebandyside som i dag er Norges største blogg. Rett og slett for å tulle eller kødde, da, som vi sier i Oslos dialekt, med andre lag og assisten. Rett og slett. Og det ene ledet til det andre. Det ene var jo liksom at vi begynte å legge ut ting på Facebook. Vi fikk vår egen side, og så plutselig så begynte vi med podcast, og da tok det jo helt av. Og det vi begynner å snakke om 10 år siden. Ja. Før egentlig dette med podcast egentlig tok av, for det tok jo mer av litt sånn under covid. Da begynte jo folk å lage podcast om strikking og litt sånne ting. Og da var det litt fleip. Vi følger da dameinnebandy, innebandy internasjonalt. Vi har da siden 2012 så har vi vært med i hvert eneste VM for herrer, der vi har da fått lov, selv om vi ikke har pressekort, søkt om å få lov til å komme til VM og får lov til å være en del av pressekorpset der, og skriver om kampene, tar bilder. Vi drar til SM-finalen i Sverige og følger opp der. Vi kjenner mange av gutta. Vi treffer folk overalt, som vi kjenner da. Overalt, egentlig hele Sverige, Finland, Tyskland, Schweiz, Italia. Så vi har et ganske stort nettverk da, så jeg kan dra på en kamp i Schweiz og treffe tidligere landslagskollegaer eller spillere fra Norge, som vi på en måte da har en kjennskap til, som vi har pratet med, og som vi kanskje til og med har trent når de var yngre. Ja. Så det er, jeg er på en måte på alle sider av innebandyen. Da. Som leder, som spiller, som trener, så kan du si at det kanskje er litt uheldig noen ganger. Noen synes at den ser litt for mye av meg, men jeg er veldig påpasselig på at det skal aldri gi meg eller klubben min eller laget mitt noen fordeler at jeg da sitter i for eksempel ungdoms- og utviklingsavdelingen på Oslo Akershus bandyregion. Jeg er en innebandymann som får stor glede av å hjelpe andre, og det kulminerte faktisk i at jeg satt en kveld, jeg gikk jo på ingeniørhøyskolen, og den ligger jo i Vika, og satt da med en god venn, og startet en ny klubb. Jeg startet rett og slett en ny klubb, utenfor min egen klubb. Hvorfor? Jo, fordi at det var ikke noe allidrett, eller det var ikke noe treningsgrupper i et område av Oslo der, må beklage, politiet faktisk ikke bryr seg om hva som skjer i området, men har passet på alle ambassadene. Det vil si Vika-området. Det området som nå er en del av Frogner bydel. Frogner bydel er veldig stort. Altså. Jeg er jo da selv bodd noen år på Majorstua, og ved å gå på ingeniørhøyskolen så jeg det at ja, ok, greit, Ruseløkka skole var bygd opp på nytt igjen, vet du hva? Vi starter en klubb, og den heter Vika og Filipstad Sportsklubb. Vi fikk ikke lov til å hete Vika, fordi, og det her må dere holde dere, det er en vannpoloklubb, eller det er en klubb som heter Vika Idrettslag, eller Idrettsforening, og den har drevet mange forskjellige idretter, men i dag så er den
rundt, jeg husker ikke hvor adressen helt er, men den holder til på Tøyen på grunn av vannpolo og Tøyenbadet. Ja. Så vi spurte dem, kan vi få lov til å komme inn som en del? Fordi at når jeg ser Vika, så ser jeg fjord, da ser jeg blått, da ser jeg liksom sånne ting. Nei, det var de ikke så veldig interessert i, så da startet vi vår egen klubb. Vi fikk ikke lov til å hete Vika Sportsklubb, for det var alt for likt Vika Idrettsforening. Så da tenkte vi at Filipstad blir jo et nytt område som skal bygges ut, med en ny hall og skole og hele pakka. Da startet vi Vika og Filipstad Sportsklubb, for alle barna i området Vika. Med da en skole da, som på en måte har ryggen vår, og det er av Rusløkka. Ja. Og der trener, og der er det sånn at det der koster medlemskapet 50 kroner, masse barn som kommer inn, og vi driver mange idretter, og alle idrett. Mm. Og det er liksom på en måte det livet mitt baserer seg på. Det er idrett, og så er det jobb i tillegg. Så du er i korte trekk en person som liker å tilføre, kalle idrett til samfunnet, uansett... Ja, jeg gjør jo det. Jeg var jo såpass heldig at jeg ble nominert til årets ildsjel i Oslo i fjor. Det setter jeg stor pris på. Men for meg så er det sånn, jeg kommer ikke... Altså mine foreldre er ikke fra Norge. De er italienere. Hva gjør de her i Norge? Ja, når jeg da ble født i 73, så hadde de kommet året før. Målet deres var jo å jobbe, ikke sant? Kommer til Norge, gode lønninger, er ikke helt sosialisert. Hva er det denne lille gutten her kan gjøre? Ja, det er jo litt vanskelig for dem da. Så vi flytter en periode til Galgeberg. Og så, folk ler av denne historien her, vi er da ute og spiller på gresset, som i dag har en liten vannstripe eller vannsøyle gående tvers over. Og der er det noen gutter som driver og trener fotball. Og da tenker far at, ja men faen, du kan jo være med deg, Paolo. Og fotballen hadde med seg fra Italia. Selv om det er mor som er den fotballgale og ikke far. Det som var litt utrolig var at det var jo ikke fotball disse gutta her dreier med. Så 9 år gammel kommer jeg hjem til far og sier, pappa, det er ikke fotball de gutta dreier med. Og han sier, ok, hva er det de egentlig dreier med? Jeg, du skjønner det at om en uke så skal vi på is. Så jeg må ha hockeyutstyr. Og det var jo da forward. Forward dreier med sommertrening for barna. Og jeg var jo mye, mye yngre enn de gutta. Jeg er 73, jeg tror det var 69 år gang, 70 år gang. Jeg spilte da med en som ble kalt for Neka, som da etter hvert ble en eliteseriespiller og så videre. Så jeg har jo liksom på en måte, for meg så var det å bygge nettverk, det var gjennom idretten. Og det har vært gjennom idretten hele tiden. Vi hadde en onkel som da trente lag i Vålinga, så da begynte vi med fotball i Vålinga, hockey, forward, og det var liksom på en måte det som fikk meg inn her nå, og det er jo nettverk. Og så havner du på Heldu videregående skole, da treffer du alt som kan krype og gå i Groruddalen, ikke sant? Da du spiller hockey, så er du på Furuset, du er på Løren, så liksom alt, du tenker liksom, ok, da er du hockey, da er du fotball, da har du alle de forskjellige elementene som innebandy er en stor del av. Da. Og ja. Da begynner du liksom å... Når jeg liksom setter meg ned og tenker, så... Ok, jeg driver med innebandy, det gjør jeg fortsatt. Jeg spiller fotball, selvfølgelig står jeg på skøyter når jeg kan det. Men alle elementene i hele livet mitt er jo på en måte... Det er en del som da er innebandy. Mm. Og så har du dette med å lede folk, da. Jeg har jo vært trener nå i... Vi har jo vært trener nå i 23 år, og de siste 13 årene så har jeg vært trener i Eliteserien, sammen med andre mennesker. Og da har jeg sett veldig mye av hvordan innebandyen har blitt, hvordan den har kommet seg videre, men jeg må jo si det at kvaliteten på Eliteserien, både herre og damer, var nok bedre før.
i manko av spillere så er det sånn at det er gjerne 16-17-åringer både på eliteserien herrer og eliteserien damer som spiller. Jeg synes ikke det er et sunnhetstegn. Men er det på grunn av covid at det er det... Det er litt både på grunn av covid, men også fordi at når det på en måte generasjoner ikke får spille, så blir de jo borte. Altså, min generasjon har jo spilt for lenge, vi har kanskje vært med for lenge i eliteserien. Og så har liksom, si 74, 75, 76, 77 generasjon blitt borte, og så kommer det yngre, og nå ser du at det er sånn 16, 17, 18-åringer. Jeg har jo en Noah Henriksen som er da 17 år, spiller da i Eliteserien for Akerselva. Kjempetalent. Skulle kanskje ha vært 19-20 før han fikk lov til å være med, men han er god nok, da er det greit. Men det er jo ikke bra. Det er det ikke. Nei, ikke hvis det for så vidt er et gap der da, kallet av spillere på å kalle... Nå er vi faktisk sånn at Akerselva er et veldig ungt lag, så vi har liksom han på 17, så har vi noen på 18, 19, 20, 21 og så videre. Men sånn mot de andre lagene i Eliteserien, så blir det litt ungt. Ja. Men du har det samme også, Tune for eksempel, som blir serievinnere nå denne sesongen. Et kjempeungt lag. Men der er noen bærebjelker. Jo, selvfølgelig, men er det sunt at 17, 18, 19 år gamle jenter, gutter, kommer dit litt, kanskje litt for lett, og så blir det mettere med 22-23, og så slutter de. Det er liksom på en måte, det jeg synes er negativt nå med norsk innebandy, det er litt for ungt, og det kommer litt for lett til, fordi at du trenger spillere, og så er de kanskje ferdige når de er 22-23. Så innebandyen skal være, det skal være moro, det skal være fun, det skal være liksom, det skal skje ting, men nå synes jeg det faktisk er sånn at vi har veldig mange som spiller minirunder, veldig gode sånn oppstartsgrupper som skal hjelpe innebandyen oppover, og så har vi litt for ungt i eliteserie damer her, det synes jeg. Men da er vi over på noe som for så vidt er et naturlig spørsmål, og det er jo i og med at du sitter med den kunnskapen du har da. Så, hva fungerer og hva fungerer ikke? Hvis du skulle liksom sett litt inn i spåkula, hvor skulle vi være om 5 år? Altså, litt sånn, hvis man kan sette fingeren på det. Nei, når jeg liksom på en måte følte at når jeg var på landslag da, rundt 2000, så var Norge en nasjon som var sånn topp. 3, 4, 5. I dag så er Norge en nasjon som er altså på herresida. Nå er Norge mer sånn 7-8. Kanskje hvis man er heldig så kan man komme på en sjetteplass. De internasjonale altså landene rundt Norge har på en måte stikket av. Vi har ikke en stor nok bredde. Forbundet har jo sin del av skylda, selvfølgelig, men den største utfordringen er jo klubba. I fotball så er det gjerne sånn at du bruker gode trenere fra dem er unge. Tuna er jo en eksponent for det. De bruker da tidligere eliteseriespillere, som kanskje har barn selvfølgelig i den årgangen, som trenere på da G10, 11, 12, 13, og så da får de jo på en måte en fordel av det. Det er ikke vi flinke nok. Og så er det sånn at de sier jo det at det har blitt en for stor trikkeserie i både herrer og damer. Det vil si at de fleste landene er fra Østlandet, eller fleste lagene er fra Østlandet. For kvinner så har du lag fra Stavanger. For herrene så har du Stavanger-Sandnes da. Og så har du Harstad. I fjor så hadde du også Narvik. Og til kvaliken som kommer nå 15. og 17. mars, så kan lag fra Trondheim og Hamar rykke opp. Det er viktig å spre klubber innebandyen, men altså, stor fordel hadde jo vært om vi hadde fått et lag fra Stavanger, et lag fra Bergen, et lag fra Trondheim og gjerne noe der oppe. Men så har du dette med økonomi. Altså, selvfølgelig, så du kan si at hockeyen på en måte ligger litt med brukket rygg på grunn av det som har skjedd med forbundet. Norges Bandyforbund, som da ikke bare har innebandy, men som har da isbandy og hockey, altså landhockey,
har jo ikke akkurat gått noe særlig overskudd de heller. Altså, det er tøffe kår, og de har sine utfordringer de også. Men det som på en måte skal gjøre at vi utvikler oss videre, det ligger ikke på forbundet. Det ligger i klubba. Og da har vi liksom dette med utvikling av trenere, altså utdannelse på trenere. Altså, jeg er da per i dag nummer 3 i Norge med utdannelse på trener 3. Altså jeg og to til da, som da tok, vi var vel nummer, altså i gruppe 2 da, med trener 3, som er den øverste utdannelsen innen innebandyen, så har vi 3 stykker. Da en fra Bergen, meg fra Oslo, og en fra Drammen, men han var mer på bandy-sida. Og det er jo ikke helt bra. Hvis du ser alle fotballtrenerne som tar utdannelse og ser på dette som jobb og så videre, så er det ganske mange. Og jeg er jo selv en gammel fotballkeeper, så har jeg også sett på dette med å kunne ta kurs innen det for å utvikle meg. Kan få det som en jobb, eller jeg har en sønn som er veldig glad i å så mål. Så greia er det at vi må liksom bygge trenere, vi må utvikle innebandyen fra klubba. Ja. Men du toucher litt innom egentlig noe som jeg også har tenkt kan være lurt å gjøre for hockeyen også. Det å ha bylag. Jeg er enig i det, men du skjønner, der er også... Tror ikke du at interessen, altså... Altså, vi kaller dette for zonelag, da, eller kretslag, da, som vi hadde i hockey og så videre. Ja, ja. 70% av Norges befolkning bor jo i disse tette stedene, ikke sant? Det er... Altså, jeg er jo helt enig. Altså, når jeg spilte hockey, så var det sånn, det var kjempekult å komme på kretslag, og så var det god nok, så kom det på et østlandslag, som var på en måte da pre-landslag. I innebandyen så har vi faktisk kuttet ut å ha kretslag, eller zonelag, som du så fint kaller det nå, men jeg fikk det inn igjen da i Oslo Akershus Bandyregion at vi skal ha det, så vi skal begynne å trene, for at på en måte zonelag er jo pre-G19 landslag eller jente 19 landslag, og i alle andre idretter så må du på en måte ha noen steps før du kommer på et landslag. Noe å jobbe mot, men igjen da, innebandyen er tanke lavterskel, så de er ikke der. Jo, jeg vet at det er mange lag som de drar til Sverige, de trener ekstra, de henter inn trenere fra Sverige for å liksom på en måte få opp formen til det og det og det. Men der er ikke innebandyen. Jeg har en sønn, han er 12. Han har drevet med noe som heter landslagsskolen, altså det som heter zone i dag. Han driver med siden han var 10 år gammel. Så han har på en måte trent ekstra for å komme med på det zonelaget. Og nå har han vært med på zone, og de trener da på idrettshøyskolen. 1,5 time hver torsdag. Men, og det er fotballen, og da tenker vi, mens vi på innebandyen, vi skal følge barneidrettsbestemmelsene, som også er kjempeviktig, og skal ikke ha tabeller og så videre. Så vi har ingenting før jenter 19 og gutter 19. Mens fotballen allerede begynner å trene barn til landslagsskolen, før vi i det hele tatt har tabeller. Men hvor er forskjellen, alt jeg vil si? Nei, det er nettopp det. De strekker litt på reglene. Ja. Det gjør de. Ja. Og jeg, altså... Ja, men det må jo være innenfor regelverket. Altså, så lenge ikke strikken ryker, så... Ja, og det som er greia er jo det at her har du da en 12-åring som har vært med siden han var 10 på å trene zone. Ikke at trene med barn fra andre lag for å liksom på en måte komme dit hen at du kommer med på det første landslaget som jeg tror er sikkert av feil, G15. Ja. Men det er jo utrolig interessant, for la oss si i Oslo da, som vi kjenner til, i hvert fall jeg kjenner til, så er jo mange lag, men det er blanding av, kall det godt drevne lag som Sveiva, Tune, Akerselva, Bygdemonolitten, ja, ja. Flere av disse her som på en måte er bra, men så har du også veldig mange av disse kompislagene, ikke sant? Kompislagene har på en måte blitt litt borte. Altså, når jeg begynte med dette her å komme inn på lag og Fageborg og Hauger og så videre, så hadde du 2 lag per T-banestasjon i Groruddalen. Så hadde du 2 lag på Lindeberg. Du hadde, ja, Lindeberg var jo, de hadde jo Lindeberg, og så hadde du Lindeberg Lazy Ducks, ikke sant? Du hadde og når du kommer oppover så, men nå er jo alle de lagene borte. Hvis du har en lag nå, så har du har Veitvet i Groruddalen, du har Sveiva, du har Grei, du har Ellingsrud. Ja.
Det er ikke så veldig mange flere enn det, altså. Nei. Og så har vi selvfølgelig Haugerud, da. Ja, ja. Men det er ikke så veldig mange flere. Og mange er det som bor i Groruddalen? 30? 40 000? Ja, det tror jeg er nesten flere, altså. Ja, ja. Men allikevel så har du har så få lag. Ja. Jeg vet ikke helt det. Altså, det er jo ikke bra for innebandyen, men alt dette her som har en sammenheng, og det er trening i hall. Mm. Og det er jo det som er morsomt, fordi at innebandyen er jo da lavterskelidrett, og det koster ikke veldig mye penger. Nei. Det er veldig safe, det er moro for barna, og det er en annen type idrett enn, kall det, både fotballen og ishockeyen og alt. Det krever mye mindre oppfølging av foreldre også. Og ikke minst, det går jo fra, kall det, høsten til våren, så det krasjer egentlig ikke så veldig mye med fotballen, sånn sett. Nei, likevel. Før, ja. Før. Nå krasjer det hele tiden. Ja. Og hvor ligger utfordringen der, da? Altså, disse, det er jo, kall det, hemskoen til alle de som driver med, kall det, lagidrett, da. Det er jo at barna til syvende og sist må jo en gang velge. Litt av det, altså, kall det det dumme, da, med fotballen, er jo at før så var det sånn at du var ferdig i oktober, og så begynte du å trene igjen kanskje sånn i januar. Mm. Nå er det sånn at, ok, du er ferdig i oktober, sluttet av september, begynnelsen av oktober, så begynner futsal. Mm. Da er du inne fotball. Og det dreier jo vi med i Haugerud. Vi var jo blant landets beste i det. Hvem husker ikke at vi slo Scheid sitt A-lag med A-laget til Haugerud i Ekeberg-turneringen, liksom. Mellom jul og nyttår. Da spilte jo det i gamle dager. Nå er dette blitt sånn at futsal skal på en måte ta over når fotballen slutter. Og da blir det den der kannibaliseringen at nei, men de skal ikke drive med noe annet. Men barn gjør jo ikke det, vet du. De driver jo med mange ting. Du har folk som står på ski, det er liksom hockey, det er fotball. De driver med mange forskjellige idretter, og barn må jo få lov til å teste ut. Og til slutt så er det sånn at folk blir så lei i fotball at de rett og slett ikke gidder mer. Er det bra? På en annen side, så, og det her er jo en stor del av grunnen til at veldig mange velger fotball. Og det er litt synd. Anders Jakobsen, han skrev en bok som heter Hjelp, jeg har blitt fotballtrener. Det er en god spiller som har spilt i Vålinga og Scheid. Men jeg har sagt det flere ganger, han burde også skrevet et bind nummer to, Hjelp, jeg lever gjennom barna mine, på idrettsbanen. Fordi Stabæk, Lyn, Heming, Røa, Vålinga, Lillestrøm, de klubbene der, gjerne flere også, begynner å katalogisere barn ned på 10-årsalderen. Fordi det kan være en spiller som er god nok til å selge videre når man er 16-17. Veldig godt eksempel. William Osnes Ringen. For unnskyld hvis jeg har sagt feil navn, William. Han begynte i Korsvoll, Lyn, gikk til Vålinga, spilte i Vålinga 2 i fjor, spilte ca. 19 kamper, skåret et par mål, er nå solgt videre til HamKam i Eliteserien. Han gikk da fra Vang Oslo til Vang Hamar. Mm. Ja. Og han har liksom på en måte følt stegene. Så allerede når min sønn da, Markus, var 10 år, så var han allerede katalogisert. Med en gang han kom på et zonelag, telefonen fra Stabæk. Ja. 12 år gammel. Han trener jo nå med Stabæk. Vi følger med på sønnen din. Ja, fordi at de ser hvem som er med på kretslag. Dette har det stått mye om i avisen nå, fordi at folk blir sure for at det her er ikke noe unikt med min sønn, men det er det som skjer med fotballen. Det er at med en gang du kommer på kretslag, med en gang du viser at du er god nok, med en gang det er et eller annet som skjer at de er med på noen utenlandske turnering, så blir de allerede satt inn i noe system, og så blir de hentet her og der. Og så er det jo krav, og det er det som er liksom, som jeg får litt vondt når det gjelder innebandyen. Lyn, for eksempel, Glenn Hartmann kjenner jeg godt til. Han er da sportslig leder i Lyn. De har da rykket opp til første divisjon. De bestemmer seg for at, hei, vi skal ha akademi.
Og det må de ha i løpet av så og så lang tid når de kommer til første divisjon. Og det er krav fra fotballforbundet. Hva gjør et akademi? Jo, de trener spillere. Mm. Og da plukker du med deg de som har lyst til å satse der. Og da må jeg jo si det at, ja, kjempefint at vi har, da er jo innebandyen din stikk motsatt. Vi skal jo ha med flest mulig, lengst mulig. Det er liksom parolen i innebandyen. Og da merker jeg jo det at det er jo noen som på en måte har sluttet med innebandyen, stikket av, spilt fotball, så kommer de tilbake noen år senere og sluttet med fotball. Og hvorfor det? Jo, for det har blitt seriøst for tidlig. Det må jeg si er fint med innebandyen. Du har det gøy så lenge du vil. Du må ikke være med på alle kamper. Du må ikke trene hver eneste gang. I fotballen så er det sånn at hvis du ikke kommer på trening, ja, da skal du ha en god grunn. Ja, men det stemmer det. Og det er liksom, og der er ikke innebandy din, men samtidig så ønsker jeg jo selv at du får flere som på en måte har lyst til å satse. Og lyst til å satse innebandy, det er sånn 2-3 ganger i uka. Det er jo ingenting. Og ikke bare det da, men det er jo, du kommer i en hall, du taper deg sko, og så går du på trening, og så er du ferdig. Du er inne og ute omtrent akkurat like lenge som treningen starter. Ja, det er liksom, du, på grunn av da, tildeling av tid, så har du maks en time hver gang. Er du lite herrer og damer, så kanskje du trener halvannen time, litt senere på kvelden, men liksom, og det er den der, og, men litt av greia er også det at du må jo da prøve å ha det lokalt, så vi prøver å ikke hente noen spillere til min klubb, i det hele tatt. Så vi prøver da å ta de talentene som vi har muligheter til å få, som driver gjerne med flere idretter, til å hente da, altså Akerselva, Kringsjå, da er liksom nedslagsfeltet, Nordre Aker. Det er det vi prøver å hente, og så er det selvfølgelig noen som flytter inn og har lyst til å komme til oss og sånne ting. Det skjer, men det er liksom, det er der vi er. Og det er jo superviktig, så liksom innebandyen er nå på en måte, de er på vei oppover igjen etter covid, men det er jo en del faresignaler også. Det er veldig få jenter som driver med dette her, som fra de er sånn 15-16, altså noen er jo da A-lagsspillere, men i år så fikk de ikke, i Oslo Akershus, så fikk de da ikke stilt lag i en serie som heter 18-23. Før så hadde du liksom 17 år, så hadde du 19 år. Når de liksom utgiver den fra 19-23, så jenter som da kanskje ikke kommer med på et A-lag, kan da spille i denne juniorserien. For gutta så har jo det vært fantastisk, ikke sant? For da, ja, men jeg er ikke med på A-laget, ja, men hva er med å spille da? Ja, men ok, greit, da kan jeg, ei, kan jeg ha lov til å spille til jeg er 23 år i den serien. Kult! Mange guttelag. Men jentene, de greide ikke det. Og det her var jo egentlig noe som var på en måte til både for gutter og jenter, for å på en måte hjelpe at flere ble igjen, da, flest mulig, lengst mulig. Så da, ja, og det her, det jeg snakker om nå, det er Oslo. Igjen. Buskerud, som da er Nord 92, de har ikke noen egen serie. Deres lag kommer til Oslo for å spille i de forskjellige seriene. Ok. Samtidig så skjer jo det samme når du begynner å snakke om Hamar. De har jo egentlig sin egen serie, men skal de ha noen kvalitet, eller det ikke er noen lag der, så vil de gjerne komme til Oslo for å spille, men veldig mange Oslo-lag har ikke lyst til å kjøre opp. Ja, og da har vi Ottestad, et lag som da holder til ikke så veldig langt fra Hamar, har jo da G13-lag, som da velger å spille i egen serie, og i Oslo-serien. Og da må de spille alle hjemmekampene sine i Oslo, det er liksom en av reglene. Så det er sånn, da blir det tøffe hverdager for de. Men de har, lyst til å teste ut dette her sånn et år, så får vi se. Vestlandet har en del yngre lag der også, og det er jo bra. Altså, der hvor du har hockeyområder, så har du gjerne innebandy også. Og de har jo et elitelag, Sandnes, men de har jo, Stavanger er en stor klubb, Lye har jo lag. Det er mange lag som da har vært med siden starten. Første NM-finalen, den var mellom Greåker fra Sarpsborg og Sola. Ja. Så, og det er, snakker vi om, er det 93 eller? Jeg husker ikke sånn i farta, men rundt 93 så var det første NM-finalen. Med god gamle Willi. Med Willi. Willi har jo to barn som spiller på A-laget til Greåker i dag. Men der har du på en måte kjernen da. Altså, ok, greit. Vestlandet,
Midt-Norge har jo hatt noen lag som har vært med. Nidaros har jo vært med i Eliteserien. Nå er vel kanskje sjettende på vei opp. Brukt mange år på å bygge seg opp. Når vi begynner å snakke nordover, så der er det sånn... Folk ler når jeg sier det, men der kan en klubb kjøre i 20 timer for å komme til et sted for å spille da tre kamper denne helgen. Fire kamper denne helgen. Ja. Ja, og da, det er jo helt sinnssykt. Det, ja. Så der har du toppklubber der, sånn er Harstad. Harstad er jo per i dag topp 4 i Norge. Jobba bra dem. Og så har du Narvik, som er der oppe. Og Narvik var med i fjor, rykket ned igjen. Men der også så er det sånn, de ligger litt mellom barken og ben. De er for gode for å være i den divisjonen de er i der oppe. Men samtidig, så når de da henter inn spillere fra Oslo-området, så spiller for dem når de først kommer til Oslo, eller er med i kvaliken. Ja. Så rett før vinduet stengte, så hentet de tre svensker og tre gutter fra Oslo-området, som skal hjelpe dem med å rykke opp. Ja. Litt sånn, ja, det er ikke helt der. Innleider av det? Ja, rett og slett bare lånt opp. Ja. Eller fått en overgang. Men igjen, fremmer det norsk innebandy? Både ja og nei. Narvik vil være eliten, for da kan de satse. Mm. Det er det de vil. Og den bor jo, eller Narvik er så nære Sverige at de kan hente spillet derfra. Men hvis vi beveger oss litt ut av å kalle det landegrense, vi har jo hatt noen spillere i det landet her som har faktisk lykkes i Sverige da. Kronberg for eksempel. Kittel Kronberg er jo en spiller som ja, fremdeles spiller i Sverige. Foruten han så må jeg jo si at Daniel Giske dro fra Sveiva til Mulsjø for en god del år siden. Er tilbake nå i Norge, jeg tror han bodde i 10 år, hvis jeg ikke tar helt feil. Var jo en stor profil her. Landslagskaptein, frem til han tok 6 måneders pause, er tilbake når vi Sveiva spiller der. Du har Marius Pedersen som... dro opp til Sverige, spilte da i Umeå. I dag så spiller han i Schweiz. Er vel i NLB, om jeg ikke tar helt feil. Det vil si 3. divisjon, andre divisjon mine. NRA, NLB. Det er vel egentlig det er faktisk flere jenter som er i Sverige nå. Vi har Rikke Ingebrigtsli, som da er en profil i Pixbo. Så vi har en del yngre jenter som da på en måte gjør det de kan, men det er ikke noe forbundet på en måte hjelper dem med å gjøre. Det er mer sånn personlig. Rikke var jo i Tune, ikke sant? Spillerne er som regel i sine klubber, og så går de da til en klubb i Sverige. Vi har jo spillere i Karlstad, altså, som da kommer fra Slevik-systemet. Så det er en del spillere, og per nå så er det sånn at det er ganske mange spillere, både på herrer og damer, som er i utlandet, som da spiller for Norge. Ja. Og så er det selvfølgelig de... Litt hokken da. Litt hokken, og så er det litt mer hokken når du begynner å tenke på at noen av dem er jo født og oppvokst i Sverige, men så er pappa norsk, eller så er mamma norsk, eller så er det en bestefar norsk, og så har de to pass. Ja. Og da kan de spille for Norge. Sant. Så, nei, det er jeg, for eksempel altså, landslag er på en måte et resultat av det klubbene gjør. Selvfølgelig så får du litt drahjelp i at det er noen som er født og oppvokst i Sverige, eller at det er noen som drar til Sverige, men det er liksom klubba som på en måte driver fram innebandyen din. Bare se på klubben som jeg startet, Vika og Filipstad. De er med på minirunder med et guttelag og et jentelag, og liksom på en måte lager et miljø. Og de synes det er kjempemoro. Og da kan du søke da, hvert år så kan du søke på minirunde. Får vi se hvordan det blir. Jeg tror Vika skal søke om det. Og det er litt ok å komme til en hall eller et sted der man tenkte å søke for å få spille på Skur 33, som er ved Aker Brygge, 20 år med. Så det går an å lage noe der.
Da får du på en måte utviklet innebandy litt til, altså får dem på en måte ikke bare de vanlige hallene som vi har rundt omkring, men lage et konsept som vi får til. Vi får se, det har i hvert fall blitt søkt om å få lov til å spille der da. Så da får vi se. Halvtid er jo også et begrep som vi har som vi har ambivalent forhold til, for det klart at innebandyen, den må jo dele hallene med all annen halvidrett i Oslo og Norge, som for eksempel basket, håndball, you name, futsal, alt det her. Og det er klart, det også er jo en hemsko, altså en flaskehals. Ja, men på en måte så, ja, det er en hemsko, men samtidig så er det sånn at det er regler for hva vi kan få av tid, og hvordan vi kan søke. Oslo og Akershus er, bandyregionen, er ganske flinke, de kan regler, og det er også opp til klubba. Hvis Akerselva har lyst på mer treningstid i Kringsjøhallen, kan hende at den får et annet sted også, så må vi rett og slett lage flere lag. Og da har vi gjort det, altså vi har tenkt på den måten de vil ha. Vi har, du kunne ha stilt med ett minilag og hatt 15 spillere der, eller du gjør om, du lager hvert minilag med 5 spillere, sånn at du har flere minilag, og da får du mer treningstid. Så det er, for hvert minilag du har, så får du 1 time i uka. Men nå er det vel nye regler på det i år, er det ikke det, at det laget må ha vært påvelt en sesong? Nei, reglene har vært der ganske lenge. Et minilag må ha spilt halvparten av miniturneringene, ja, for at det skal telle. Ja. Vi har nå, jeg vet ikke om det kommer til å telle, men vi har drevet med allidrett, og da har vi liksom fått et lag som kun består av spillere som aldri har drivet med idrett noe særlig. Det var egentlig en far som ringte og sa det at du, jeg har en gjeng med sånne litt sånn datanerder som bare sitter og spiller. Han tror vi kan få dem til å starte med innebandy. Jeg fikk egentlig det telefonnummeret fra Oslo Akershus bandyregion. Og jammen så stilte de i sin første minirunde nå, som var dritkult. Altså, de gutta har jo egentlig null forutsetninger for å liksom kunne det så raskt, men lavterskel, de tok det med en gang. Selvfølgelig, alt er ikke perfekt, men hva skal vi gjøre? Det er ikke snakk om å vinne VM-guld når vi driver med dette her. Nå skal vi ha det gøy. Og da er det en suksesshistorie. Man har trent 6 ganger innebandy og spiller sin første turnering. Det er jo nesten sånn vi drev med når vi startet opp, at vi knapt hadde spilt. Man hadde spilt fotball eller hockey, så spilte vi innebandy. Så nei. Vi må nesten litt videre i programmet, for det begynner å bli litt knapt med tid. Men podcasten din heter jo da Veien mot... Veien mot gull. Veien mot gull. Så hvis du går inn på... Hva heter den? Nå står det stille her. Bare sjekke litt rådene. Hvis du går inn på Spotify, ja, så skriver du VMG-podden. VMG-podden. Så der tar vi opp eliteidrett. Vi tar opp serierundene til herrene. Vi er innom 1. divisjon Østland, 1. divisjon Vestland, 1. divisjon Midt-Norge, 1. divisjon Nord-Norge, vi snakker om profiler, vi prøver å ha en gjester sånn som du har. Vi prøver liksom på en måte å snakke om innebandy, snakke opp innebandy også. Men selvfølgelig, vi har det jo litt gøy. Det kan jo være at jeg får litt kjeft i løpet av uka, og det er jo ikke bare podden. Vi har jo en side som heter veienmotguld.com, altså med det. For veien mot guld var jo allerede tatt når vi tok den adressen, så da var det veienmotguld.com. Og da skriver vi artikler, og så, som sagt, VM, vi er jo VM, vi skriver om klubber, vi skriver om lag, vi spiller om enkeltspillere. Så vi prøver å følge opp norsk innebandy så godt det går. Altså, vi får jo ikke betalt for dette her, så det her er ren amatørmessig morsom mediefølging, som vi må. Og så noen ganger så kan det jo skje ting. For eksempel forrige VM, altså ikke VM som var, men forrige VM, om det ikke var forrige VM der igjen, så trøkk landslagstreneren seg, ja, 2 uker før han skulle dit. På grunn av litt intern bråk. Vi fikk jo nyss om dette, satte det ut på vår hjemmeside,
og ble plutselig midtpunkt i en bråk i forbundet, rett og slett. Da, det må jeg si var litt tøft, for det var ikke bare det at vi fikk mye telefoner fra de som var involvert i dette her sånn, men da var plutselig VG, TV 2, nettavisa, det var, altså telefonen stod ikke stille på 48 timer, det var et helvete. Og da skjønner jeg liksom, så moro er ikke å drive med dette her, at du blir ringt opp og ned. Men vi lærer jo det også. Og det er ikke sånn at vi bare driver med veien mot gull for å få flest mulig klikk på de tingene vi driver med og så videre. Det er jo ikke det. Vi prøver jo på en måte å ha et sunt forhold til idretten vår, samtidig som, jeg må jo si, vi kan jo mye av reglene i norsk innebandy. Både dommeregler og regler som forbundet har. Så det er veldig mange som ringer og spør om ting. Og så hvis vi ikke kan det selv, så sender vi dem til den personen, eller om det er Kim som da sitter som advokat og styrer ting for forbundet, eller om det er Thomas Jonsson, eller om det er noen andre der sånn, så gjør vi jo det. Det er veldig mange som ringer meg om ting, og da mange ganger som jeg sender mail til forbundet og spør om, er det dette som gjelder, eller er det dette som gjelder? Ja, du har rett, det er det du sier gjelder. Ok, for det er veldig mange som har ringt og spurt om dette her. Ja, men hvorfor ringer de ikke oss? Ja, det kan du spørre om. Tar aldri telefon, kanskje? De har jo egentlig ikke telefon på forbundet, du må sende alt på mail. Ja, ok. Ja. Det er også kanskje en av grunnene. Ja, det er svar i hvert fall. Ja, det er svar. Hvorfor ringer de ikke? Ja, så, men jeg har jo de fleste numrene til forbundet også. Ja. Når du da har, de har stått ute før, så har du jo selvfølgelig lagret dem. Så det er mye moro med den nettsida, og i tillegg så gir det oss muligheter internasjonalt, særlig internasjonalt. Og det er liksom sånn litt morsomt, når du kommer til et VM-sluttspill, så er du mer kjent i det internasjonale forbundet og de internasjonale spillerne enn i Norge. Ja. Og det synes jeg er litt sånn, det er litt sånn fiffig. Greit, jeg har spilt innebandy internasjonalt i over 10 år, men når liksom presidenten i internasjonalt forbundet kommer bort og hilser, han trenger jo ikke det, jeg er jo en hvilken som helst annen person, altså, kommer bort og hilser, du har trenere, du har toppspillere som kommer bort, liksom, helt naturlig. Det er kanskje ikke ting du hadde gjort i hockey, altså selv hockeyspillet tror jeg ikke hadde, jeg sier ikke at man blaserte, men innebandy-familien er såpass knyttet at jeg kjenner jo da både den ene og den andre og den tredje som spiller i svensk elitserie. Jeg er liksom på Messenger med for eksempel Mika Kånen, som er trener i Storvreta, en gang i måneden, eller stiller han noen spørsmål, bare sånn, hei, liksom, hva gjorde du sånn og sånn på den matchen? Eller du snakker med trenere som er i et system i Tyskland, eller i Schweiz, og de svarer på det. Ikke sånn som du kanskje fortalte meg i sted, at det var ikke så lett å snakke med de i den idretten, eller den idretten. Det er liksom så åpenheten utenfor landegrensene, synes jeg, er nesten større enn her i Norge. Mm. Og så kan de si det at, ja, men vi liker ikke Paolo. Ja, men vet du hva? Hvis folk ikke liker meg, så tar jeg ikke det som noe negativt. Jeg tar heller det at de liker ikke meningen min, for jeg har jo en del meninger om ting, og jeg er kanskje for ærlig noen ganger. Men det er jo ikke noe hensikt å snakke ned noen. Jeg er ærlig. Litt unorskt, altså. Litt unorskt, gjerne. Og det får du betalt for. Ja. Altså, da er det liksom, han liker vi ikke, men har han gjort noe galt? Nei, han mente det og det. Ja, men det var jo riktig. Ja, men jeg liker han ikke for det. Ja. Det er for jeg tåler. Det er i hvert fall ikke det samfunnet vi vokser opp i dag, men det er en helt annen greie. Men hvis du skulle sett for deg, kall det innebandyen om en 5 år, hvor er den da? Jeg vet at de siste 15 årene så har internasjonal innebandy jobbet med å bli en OL-gren. Ja. Det er ikke så enkelt. De driver nå å gjøre om litt av idretten vår. Det liker jeg ikke. De går ned til 3x15, sånn som vi spiller i All Boys her i Norge. Ja. Og heller spiller 3x15, og færre spillere, for at du skal ikke ha så mange utøvere når det gjelder OL. Det folk ikke forstår, da, det er jo at innebandy er verdens raskeste idrett.
foruten en sånn kasteidrett som du har i Meksiko, som kaster boller med en sånn, jeg husker ikke hva den heter, den er raskere enn hockey, faktisk. Det er så mye bevegelser på kroppen med innebandy, at får du færre spillere i en tropp, og den belastningen, så kan det skje alvorlige skader. Og det tror jeg ikke, det, da går vi liksom litt på sånn, det er ikke veldig bra for de idrettsutøverne som er der. De må være topptrente. Så jeg tror og håper at i løpet av de neste 10 årene at du kan bli en OL-gren. I Sverige så blir det bare bedre og bedre og blir større og større. De skal sette ny rekord nå i år, spille da på en fotballarena, som er da for at den skal bygge om globen. Så det blir jo stort. I Norge... For det er jo EM eller VM i Malmø. Det er VM. Vi hadde EM før, faktisk. Det første, eller, først hadde vi VM, så hadde vi EM. Men det gikk den bort ifra, for vi må jo ha med alle landene. Det er VM i Malmø i slutten av 2024. Det blir spennende. Se hvordan Norge gjør det da. Men sånn, når det gjelder norsk innebandy, så har vi noe... Jeg håper at vi på en måte har vokst litt i landet de neste 5 årene. De neste 5 årene er faktisk ganske viktige, både for forbundet og for mange klubber. Fordi dette med ildsjeler begynner jo å bli en utfordring. Det er ikke så mange som for eksempel er interessert i å jobbe dugnad lenger. Lodd, det er nesten sånn at folk ser rart på deg. Salg av toalettpapir, det gjør de jo fra de er 10 år gamle til de er russ og videre. Så det er vel kanskje den største utfordringen da, de neste 5-6 årene, det er det å ha nok ildsjeler, nok trenere for å få idretten vår videre. Det er vel på en måte det jeg tror da. Jeg pleier ikke å ha så veldig feil, men det er i hvert fall det jeg tror, for økonomi er ganske viktig, og lisenser og forsikring blir bare dyrere. Det kommer til å øke med, tror jeg, 20% nå til neste år. Fordi at vi har blitt for flinke til å si fra når vi blir skadet. Så økonomi er også en stor del. Og så er det selvfølgelig da, bygging av nye haller. Jeg er jo veldig for å bygge nye haller. Men de siste årene så har vi gjort ting som gjør at det blir vanskelig å spille innebandy. Vi fikk en fantastisk arena rett utenfor da jeg er oppvokst, på Majorstua. Men når en hall skal være minimum 20x40, altså en håndballbane, så greide de å bygge 14x32 eller noe sånt nå. Så de er ikke godkjent for å spille med en gang. Og det er da den som har kommet på Frogner stadion. Da blir jeg litt lei meg. Altså, vi bruker mye penger, og så bygger vi for små arenaer. Ja. Tåsen skole, for eksempel, bygde en gymsal som er, hva er det? 20x30. Ja. Den er 10 meter for liten. Da får ikke vi spilt innebandy der. Vi får trent innebandy, får ikke spilt. Så, og nå har vi jo fått et ny byråd. Det er veldig mye som er lovt, blant annet ny arena på Bekkelaget eller bort på Ekeberg. Men jeg blir lei meg hvis de ikke greier å slutte å bygge for små arenaer. Vi må ha 20x40. Får vi ikke 20x40, så får du ikke spilt håndball. Du har i hvert fall ikke spilt innebandy. Og det er viktig. Altså, det koster nesten det samme. Altså, kanskje det koster 5% mer å bygge 20x40 enn å bygge 20x36, eller ja. Og så er det noe forebyggende med det å få unga inn i en hall også. Altså, de sier jo det. Altså, nå er ikke jeg noe sånn som kan alt, men de sier i hvert fall at for hvert barn som faller utenfor i samfunnet, så koster det samfunnet 10 millioner. Tenk å få de barna til å drive med litt idrett, da. Ja, om det er sjakk, om det er golf, om det er hva som helst, så hadde det faktisk vært bra for samfunnet. Og jeg tror at idrett kan hjelpe oss mennesker til å få ned den utenforskapen som vi alle snakker om, at
barn faller utenfor, og gutter har en høyere selvmordsrate enn jenter. Og liksom få folk til å føle at de er en del av en gruppe. Jeg kan si som så, og jeg har veldig stor respekt for alle mennesker som driver med enkeltmannsidretter, sånn som det å gå på ski og sånn. Uten lagidretten så tror ikke jeg Paulo Carropresa hadde vært den han er i dag. Jeg er veldig avhengig av å bygge lag og bygge grupper og bygge prosjektledelse med det jeg driver med, som jeg kaller hobby, og som er jobben min. Jeg er nødt til å bygge lag da, rundt omkring på alle de prosjektene jeg har. Og det får jeg ut ifra det jeg lærer av idretten. Altså, vi må spille hverandre gode, er alltid det folk sier. Altså, noen sier at det er bullshit, men du må i hvert fall gjøre det at andre mennesker har muligheten til å hjelpe deg. For hvis ikke, så står du der alene. Og jeg kan si som så, jeg har stått mye alene med mange barn og ikke hatt noen andre ledere rundt meg. Og jeg sier at, og jeg har vært veldig flink til å liksom på en måte gjøre det sånn at jeg ikke går i bakken eller på en måte treffer veggen og blir overarbeidet. Og det er det idretten hjelper meg med. Men det er tøft. Det er tøft å måtte stå der alene og se at foreldrene kommer 10 minutter for sent hver eneste jævla gang. Og hente barna 20 minutter for sent, så du må stå og vente på at de blir hentet. Det å respektere andres tid, det er også superviktig. Men det er sånn samfunnet har blitt da. Du skal bare, og så kommer du for sent. Så, nei, det er tøft å drive med idrett. Og jeg tror at, men det er en ganske viktig sak i samfunnet. Helt åpenbart. For å runde det hele av da, så er det jo da, jeg ble veldig trigget av det å få innebandyen inn på, som en OL-gren. Det hadde vært Helt sykt. Og det, da snakker vi, jeg tror jeg snakker om sommer-OL, faktisk. Ja, men det hadde vært helt enormt. Det hadde vært så god reklame det for innebandyen worldwide. At det ja, de har jo begynt med en sånn type World Cup, som tar lag fra forskjellige steder. Ja. Men som sagt, internasjonalt så er vi der. Men sånn for Norges del, så er vi veldig langt unna. Men det hadde vært stort, det hadde vært kjempestort. Jeg vet hvor stort det er, og folk kan le. Det å trekke på seg blå drakt med italienske landslaget, med flagget på brystet, hvor du kommer fra, norske, svenske, italienske, tyrkiske, sveitsiske. Det å trekke på seg landslagstrøya og stå sammen med 19 andre, for det er 20 på et lag, 19 andre pluss ledere og synge nasjonalsangen, og dette har du jobbet for i 2 år. Jeg fikk lov til å jobbe med dette her i 10 år, å være med, reise til Italia, og det betalte jeg selv, for jeg nekta å ta imot penger fra forbundet, for jeg mente at jeg skulle bruke dem selv til utvikling, og få lov til å hjelpe innebandyen i Italia og se og treffe mange mennesker og få venner over hele verden, er unikt. Og du kan jo si at noen ser på dette som toppidrett. Jeg ser på det som på en måte får lov til å være med og utvikle en idrett. Jeg synes det er litt stort. For meg så betyr idretten ganske mye. Det er det første jeg tenker på hver eneste morgen jeg står opp. Så, ja. Paolo, du er en mann med klare meninger og et stort hjerte. Klassisk ildsjel. Det har jeg fått høre. Tusen takk for at du kom hit. Veldig hyggelig. Ja, veldig, veldig hyggelig. Og så forbeholder vi oss retten til å invitere deg på nytt igjen. For dette er ikke ferdigpratet. Det er ikke ferdigpratet, men neste gang du inviterer meg, så synes jeg faktisk du skal få lov til, og hvis du trenger hjelp, så skal jeg gjerne hjelpe til med å få inn noen profiler som har litt sterke meninger. Sånn som for eksempel fått inn Birgitte Lersbryggen, som er med i Mesternes Mester, som er superstor trekkplaster for oss i innebandyen. Hun var verdens beste spiller flere år i svensk innebandy. Altså verdens beste spiller selvfølgelig i innebandyverden, men hun har stor profil i Sverige. Vi har Ole Mosin som er tunegutt, og altså ordentlige profiler som på en måte kan egentlig bare forsterke den kalde sykdommen som vi har,
Ole kommer fra vestkanten, kommer fra en god familie, innebandy, det er mer sånn arbeiderklasseidrett, mener jeg, og er ja, satt en ny poengrekord i Eliteserien. Ja, vi får planlegge litt, så får vi fått med både Birgitte og Ole. Det hadde vært fantastisk kult, altså. På vegne av Sportsbladet så sier vi ja takk til det. Vi får jo snakke med dem. Ja, snakke med dem. Yes. Igjen, tusen takk. Bare hyggelig.